Brusha tar tingene på. Oi, herregud, nei, nei, nei. Gutten, vær snill, ikke ta meg. Vær snill. Altså, jeg ber til fred og Gud og Jesus og hele røkla der. Bare vær så snill, ikke ta meg. Min kanal, mitt navn Norvin, og i dag så jeg tilbake inne på Hive-serveren. Vi tilbake med Survivor Games tirsdag. Vi skal bare kjøre på med en eneste gang. Skal bare ta og hoppe inn i en match som begynner å bli full her. Skal vi se, tenker vi hoppe inn i den der. Og så tenker jeg vi tar og kjører på med en gang. Skal vi se, vi tar roten for Imperium-mappet. Så det er i alle fall et map som jeg ikke har spilt på lang tid. Så vi tar og kjører på med det. Ja, vi tar og kjører på med det, ikke? Alright, så mappet ble Phoenix County etter annet, etter noe sånt der, om det gjorde det. Vi tar bare og kjører på, vi springer til midten, og så skal vi ta og ta de siste som er for mulig. Da får vi noen andre ting, som skjer, den klarte vi ikke å ta, den klarte vi å ta. Og Torian, å så bra, så bra. Vi tar bare og kjører på hele tiden av. Vi tar og gjør det, rett og slett. Skal vi se om vi får noen stikk, eller et eller annet, så vi kan ta og crafte oss et ironsverd. Skal vi se, her har vi Nordkoket tilbake, ja. Han en liten luring. Veldig glad for at det var han der. Ok, skal vi se, der fikk vi kjempe mye sweet. Ah, nei, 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 nei. Åh, jeg kan ikke dø nå, jeg kan ikke dø, jeg kan ikke dø. Skal vi se, hvor kan jeg gjemme meg, skulle du si? Han er ikke etter meg, det er veldig bra. Da kan jeg bare springe rundt og prøve å gjøre noe. Nei, jeg trenger ikke lære, jeg trenger ikke det, han der har mye bra, altså. Åh, det handler jo om å ikke stå i ro. Det handler jo om å være alltid på bevegelsen og bare, kjør på. Skal vi se, han er etter meg, ikke? Han er etter meg, der. Ah, nesten. Det var nærmere også, det var det. Skal vi se, skal vi ta en liten turn. Ok, nå så. Ok, jeg vet ikke helt hva den strategien der var, men der får vi stikk også. Kjempebra. Så bra. Ok, jeg trenger fortsatt en chestplate, det gjør jeg. Forhåpentligvis. Vær så snill. Se at jeg får en chestplate inne her. Si det. Det gjør jeg ikke. Jeg fikk heller en gullerot. Det er jeg så veldig happy for, men kanskje det er noe oppi her. Her må det få være noe. Jeg vet ikke, jeg bare føler på meg. En chestplate, vær så snill. Er det så mye å spørre om? Kan ta en leather tunic, det kan vi ta på oss. Vi har ikke så mye bedre akkurat nå. Jeg får ta på oss, ok, hva er det for noe? Maintains area, ok, ja, helt greit. Helt innenfor. Ok, så da har vi nå det meste, vi har det. Tenk at jeg skal ta med en kylling da, skal jeg spise den med en gang da. Forhåpentligvis så får jeg ikke noe poison av å spise den. Ja, det gjorde jeg, selvfølgelig. Det er når jeg ser at jeg ikke får det, det er da jeg får det. Spis den her også, ja, det kan ikke bli verre enn det jeg nå. Det kan ikke, ja. Sånn, gullsverd. Er det noe her borte, tror du? Nei, det er ikke det. Kanskje det her også. Altså, jeg har jo aldri spilt mappet her før, eller vet du? Jeg har spilt det... Ok, jeg har spilt det før, det har jeg. Det har jeg, så absolutt. Men jeg kan jo ingenting lenger. Altså, jeg har spilt jo så mye svangens før, men nå spiller jeg det rett og slett aldri. Det er jo liksom det en gang i uka, og det er når jeg filmer inn til Svangens tirsdag. Ellers så spiller jeg aldri svangens. Kan være at det dukker opp en gang på stream eller to, men det er sjeldent, altså. Det er sjeldent. Ok, den hadde jeg jo selvfølgelig, så da trenger jeg ikke den. Ok, så lenge de her ikke kommer opp og skal prøve å ta meg, så er jeg ganske happy. Så lenge de ikke skal ta og prøve på det. Men ellers så tar jeg bare og stikker opp hit. Se om jeg finner noe mer snort. Har funnet egentlig nok, men vil ha mer snort da. Skal vi se noe her i TV-møterom. Altså, er det her en skyskraper, eller hva det her er for noe? Er det... Ok, der er en kiste i alle fall. Veldig, veldig bra. TNT. Altså, jeg er ikke så veldig happy for at jeg får TNT. Altså, jeg kan bruke det til å skade noen spillere. Det kan jeg. Men ellers... Åh, chestplate! Ja! Hellige Gud! No entry, don't come in here, nothing interesting. Why are you even thinking about this? Just... Ok. Så slemt da! Åh, så slemt! Kanskje, nothing, don't come up here, nothing here, no entry. Ok. Så slem de skal være da. Altså, nå... Altså... Hallo! Jeg hadde bare lyst til å få noe bedre ting, ja. Men nei da, greit. Ok. Han der kan bli en utfordring. Ok, kan jeg bare få lov til å ta tingene dine? Sånn, tusen takk. Bedre ting, jo. Tre. Han så meg. Han så meg! Herregud, han så meg! Han så meg! Det var ikke måte på, vet du. Du sa sånn. Nei, ok. Ut av trening, ut av trening, ut av trening. Her går ikke bra. Jeg er ut av trening. Jeg er ut av trening, det her går ikke. Jeg er ut av trening, det går ikke. Altså, jeg skal prøve på ting jeg ikke kan, liksom. Det går liksom ikke. Det fungerer. Herregud, herregud. Sånn. En lav nå, en lav nå. Skal se hvis jeg klarer i alle fall å... Sånn, nei, ok. Det gjør den ikke. Tulla.
Kom igjen. Han tar meg. Nei. Herregud, jeg har så litt liv. Åh, Jesus, fred Gud. Ok, han tok igjen. Skal vi se, har han, ok. Et skudd, to skudd. Skal vi se, får jeg tredje skuddet. Ikke, men skal sprøtte han. Et litt halv liv igjen. Ok, det her går ikke. Det her går så absolutt ikke. Skal vi se, tar tingene der for. Åh, herregud, nei. Gutten, vær snill, ikke ta meg. Vær snill. Altså, jeg ber til fred og Gud og Jesus og hele røkla bær. Bare vær så snill, ikke ta meg. Åh, herre Jesus. Ok, sånn skal jeg trenger nå. Jeg vet ikke hva jeg trenger, eller jeg er supergrad på å ta han her ut da. Det er jeg så absolutt. Diamond Master hørtes litt skeptisk ut egentlig. Skal vi se nå. Får jeg til å lytte deg, eller få litt trenger. Det vet ikke jeg, men åh, altså jeg bare kjenner det jeg er ute av trening. Jeg kjenner det. Ok, få et skudd på han, det er veldig bra. Jeg har fortsatt ikke full liv igjen. Skal vi se nå, sånn. Nei, Fredrik, det var dårlig. Det var dårlig, Fredrik. Herregud, ikke ta feil nå. Ikke feil. Kom igjen, ok. Vi skal få chasen litt rann, ja. Sånn, traff han. Det gjorde han sikkert ikke, men håper på det. Spring i alle fall hitover da. Ok, Diamond Master dude, come on. Fight me, bra. Come on, boy. Skal vi se at jeg får deg. Åh, søren nå, så fikk jeg meg på flint stil. Det gjorde han. Åh, det var ikke bra. Skal vi se, kom igjen. Åh, le, skjønner da. Skjønner da, den var dritfin jo. Men nå må ikke du stikke av fra meg, kompis. Ikke stikke av. Kom igjen, kompis. Ikke stikke av. Hallo. Der da, kom igjen. Nei, ta han i stedet for. Ta han. Åh, kompis. Skal ikke du ta han andre da? Hallo. Skal vi se. Halla, kom til meg. Kom til Fredrik. Kom til Nordavind. Hallo. Ok, kanskje jeg ikke skulle gjøre det der. Skal vi se nå. Nå er jeg selvfølgelig veldig dårlig trening. Skal vi se. Der fikk jeg et forslag på han. Det er veldig bra. Skal vi se, de er sikkert team eller sånne av meg, vet du. De er sikkert team, siden de melder på å tulle med hverandre. Skal vi se, og Pakka Pro, whoop. Åh, no, de er team, vet du. Det er de, vet du, så absolutt. Det der skjønt, er det bare to stykker igjen? Det er fem stykker igjen, altså. Remaining fem stykker. Ok, så de er team i alle fall. Legend Killer, Ham Anthony, vet du ikke, Anthony 75. Jeg klarer i alle fall ikke å gjøre noe. Altså, selvfølgelig, jeg kan jo prøve å ta ut en etter en. Det blir ganske vanskelig når jeg ikke har en bra testplate. Her i alle fall en, vi må teame. Altså du, kompis, kom hit. Vi må teame, kompis. Du, jeg vil bare en klem. Jeg skal en klem, kompis. Ikke stikke fra meg. I want a hug from you, my boy. Ok, dere er alt for nær. Ok, ta den tingene her, sånn, tusen takk. Det får ikke dem, jeg stikker med. Ha det bra. Stikk av, shalabais, så sjekker jeg mer. Ok, vet du, jeg må team opp den her. Ok, unike. Team vs team. Ok, jeg skal prøve å få team opp med han der. Jeg tror ikke det kommer til å gå, men altså, det er bedre om du ikke prøver. Ja, ok, han sier ja, han er sikkert norsk. Eller sånn dansk, eller tysk, eller svensk, eller filippinsk, eller... Ja, noe sånt der, han er i alle fall... Sa ja. han sa ikke nei i alle fall. Men det er døden, så det fungert ikke. Nei. Og da er vi over til deathmatch. Vi skal bare til for Harmony er det Sumarius, som er en av mine kompiser som har laget. Ok, hvordan kan det her gå? Hei, Anthony, var det han? Accelerate Killer, team versus team. Jeg må bare få prøve å teame opp med noen, altså, for det her går jo ikke. Altså, de blir jo bare mer og mer, de blir jo bare bedre og bedre, de her. Det går jo rett og slett ikke, og... Nei, det gjør ikke det, de har jo fullt iron, altså det er... det er så... Altså, jeg hadde ett liv igjen, det var så litt liv igjen, det var bare helt insane hvor mye... find all team, ok. Er det fine, eller find a team, eller noe sånt? Nei, det er sørende. Norsk, please, vær snill, jeg skjønner ikke dere der, kompis. Åh! Det blir styrtjende. Altså, jeg har så lyst til å vinne, altså. Jeg føler det. I dag så har jeg mye energi i kroppen. Jeg har mye energi. Det er sinnssykt hvor mye energi jeg har også. Og hvor mye engasjement jeg har. Ok. Der Harmony. Supert. Skal vi se. Der har vi Diamond Master. Selvfølgelig har han Diamond Sverd. Har vi Legend Killer. Ok. Kompis, kom hit. Du kan ikke. Ok. Det her går ikke. Det her går slags ikke. Ok. De bare kommer til å leke med den, vet du. Sånn, ok, herregud, hjelp meg, legit, åh, nei, ok, det der funket ikke, nei, altså, nei, det går an, altså,
Åh, oh, det går an, rip rip. Ja, rip. Da skal jeg, rip rip. Rip rip. Hvordan vet du når du går til engelsk hvem jeg er? Altså, jeg har tatt noen nikka meg. Jeg har tatt noen scrambla. Jeg har tatt noen absolutt alt sammen. Jeg aner ikke hvordan han vet det. Jeg aner ikke. Åh, det er rart altså, det er rart. Jeg føler ikke at det her nikket fungerer så veldig bra. Men ok, skal vi se, skal vi prøve. Hvis jeg tar en nikke meg til Quattro understrek. Ok, Quattro, det var bare helt tilfellig navn. Det var så tilfellig at jeg fikk ikke mer tilfellig heller. Men vi prøver en nytt game. Vi tar oss og gjør det. Skal vi se, vi hopper inn i den der. Og så tenker jeg det blir det neste sitte. Skal vi se, vi skal scramble. Skal vi se, scramble. Og så tar vi og toggle rank. Det som er at når jeg toggler ranken min, så viser det at jeg ikke har rank, tror jeg. Jeg kan sikkert se på kappa min, vet du. Kan jeg skru av kappa? Skin, cape, off. Ok, sånn. Der, vet du. Nå tror jeg det går fint. Yes. Scramble gjør sånn at statistikkene mine, de blir helt tilfellige. Toggle rank, da tror jeg at den skrur av ranken min, eller at jeg får en annen rank som jeg er. Vet du, jeg er litt usikker egentlig. Jeg er ikke så veldig flink på det her, jeg er ikke det. Og det blir Breeze Island 2! Wow! For real? Ser? Så fett, altså. Breeze Island 2, gode minner. Straight out, gode minner. Kjempegode minner, altså. Så absolutt. Tilbakeblikk. Nå får jeg bare flashbacks i hodet mitt. Det er 5 ganger når jeg har spilt mye svangels. Når survival games var greia, folkens, på YouTube. Da, altså, YouTube i Norge, det koka på svangels. Nei. Jeg vet ikke om det er sånn tilbakeblikk eller TB eller hva du egentlig skal kalle det, men uansett, for et års tid, 2-3 års tid, så var Swine Games, det var greia. Altså, nå ser de Quattro, de tar og, altså, hallo, vet jeg hvem jeg er plutselig nå? Altså, hallo, Duck from, ok, Duck from America, hjertet, er bare helt tilfeldig. Jeg har ingen anelse. My cousin's dog, Quattro. Hæ? What? Altså, ok, der var det teamet, ja. Nå var mange som de var også. Hva som skjer her nå? Mod or YouTuber? Hæ? What? Mod or YouTuber? Ok, det vet du, det må være noe skeptisk. Jeg har ingen anelse på hvordan det her... Oi! Solklær. Herregud. Jeg fikk ikke så det. Ok, hvorfor tok jeg meg på meg her? Hvorfor gjorde jeg det? Fredrik, hvorfor gjorde du det her? Hvorfor tok du på meg? Nå kommer jeg til å komme. Jeg lover, jeg er satt til å dø! Ok, vær snill, kom igjen. Kom hit med noe sverd eller noe sånt. Ok, dette har fungert i alle fall nå. Jeg er sånn til å bli targetet hvis det er en som har sverd og kommer... Ok, jeg blir targetet. Jeg lover! Jeg kommer til å bli targetet hvis de ser meg. Så bra. Yes. Ok, det er når det koker det her. Ok, ja, det går fint. Han får lov til å... Ja, vi kan time når det koker igjen. I en episode her også. Vi kan ta oss og gjøre det. Der, Golden Boots. Du kan ta dem her da, kompis. Du kan ta dem her. Der, sånn, vær så god, ta den her, jeg har svært, ta den her, sånn. Ok, ta den her. Ok, ta den. Ok, han der, hva var det med han der? Ja, jeg tok den. Jesus, det var seriøst, det var akkurat hva var det med han der egentlig. Ok, han der virket litt sånn, ikke helt legit, men tok en Nordic Cookie. Nei, han tok Nordic Cookie. You can, drept en Nordic Cookie. Ok. Den er helt grei. Jeg skjønner ikke helt på hva som skjer nå, men ok. Jeg blir forvirret, rett og slett. Jeg blir helt forvirret, jeg skjønte ikke. Jeg skulle slå han andre som skulle slå meg. Men tydeligvis så fungerte ikke det. Ok, nei, men den er fint. Vi kjører på, vi gjør det. Vi knaller på, vi kjører på. Ok, sånn. Vi må prøve å bare tenke på fortiden, tenk på fremtiden, ikke tenk på... Jeg må se alt frem, jeg må bare tenke på det. String trenger jeg ikke. Det trenger jeg så absolutt ikke. Vi går ut her, og så opper vi ned hit. Oi, se her, vet du. Litt rusten, det er jeg. Jeg kan ta og springe bort øyet her. Jeg vet at jeg nå tar to og sånn oppi der. Så jeg tar kanskje... Jeg tar og springer opp der først, da. Jeg tar og gjør det. Før jeg holder på å begi meg ut på noen andre ting som jeg ikke kan. Rett og slett. Ok, jeg ser noe i alle fall... han har sikkert vært på toppen, garantert. Altså, hvis den her luta nå, det er han ikke. To cobwebs, det får jeg godt bruk for, i alle fall hvis det er noe... Altså, Noravind, lever du? Hallo, Noravind, jeg er ikke Noravind, jeg er Quattro, ok? Det er kjempehyggelig at de ønsker å spille meg, det er kjempehyggelig at de vil gjenkjenne meg. Men altså, kompis! Jeg skal klare her alene, ok? Jeg er oppvokst, så jeg skal klare ting alene. Jeg trenger ikke hjelp, men det er kjempebra, og det er kjempekult at de ønsker å støtte meg. Det er, jeg digger det. Men jeg skal klare i alle fall å spille Swine Games.
Alene, det skal jeg klare. Ok, sånn en diamant til, det fikk jeg ikke. Men jeg fikk mye mat da, herregud. Jeg fikk en diamant også, kjempebra. Det har jeg funnet på lang tid. Og så kan jeg begynne meg for å gå ned til der de har hengt opp haien. Nedi der, nedi denne fiskebua, eller hva de ønsker å kalle den. Nå har vi tilbake Quattro, America, Duck from America. Ok, Zizi Sens, Hombre, Hombre, Zizi Hombre, Zizi, ta en liten spansken der også. Men vi skal opp her i alle fall. Stensverd, det har vi. Vi bare kaster fra oss den der, og så tar vi og mod or youtuber. Normal player. Sånn, ok. Vi må prøve å ikke... Ok, jeg skal se hva han svarer nå. Hva svarer han her egentlig nå? Hva svarer han her nå? Lol. Ok, han sier lol. Hvorfor... hvorfor sier han lol? Altså, hallo? Hva er forskjell? What? SP fast? Hæ? Hæ? Jeg forstod ingenting, jeg. SP fast, hva betyr det? Which means... Som mener hva da? Oi, shit, nei, her kan jeg ikke hoppe opp. Her er jeg hoppe opp. Ok, der. Der. Og der. Og whoop. Og så må jeg... Det er alltid den her så vanskelig. Ja, det var det jeg sa. Det er alltid den her så vanskelig. Whoop. Og høy, og ho. Og der kjører vi på. Nei, åh, hvorfor, Fredrik? Ok. Kjerpings, jeg vet at det er bra kiste oppe her, oppe på toppen. Jeg gjør det her for en fiskestang, altså jeg gjør det. Find that match, igjen, jeg gjør det her. For fiskestang, ja da. Superbra, fiskestang. Åh, nei, ikke akkurat, men kjempebra. Vi fikk mye bedre ting. Harmony, vi våter Harmony. Altid folkens, en... Husk på deg folkens, alltid når dere kommer til that match, vote for Harmony. Det er beste mappet på Hive. Nei, det beste svaringen, that match er på Hive. Jeg lover. Yes, yes, team. Yes, team. Mi, nor, mi, roshan. Mi, roshan. Big, yes. Very cool. Very, very, very... Yes, big, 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 very yes. Ok. Ja, så bra. Så herlig. Men vi har masse mat. Vi har... Det, ja, vi har så mye mat. Vi har mye piler. Yes. Search. Yes. Nice. Altså, ok, jeg bare står og tuller, Men vi kjører på, vi gjør det, Harmony, mitt favorittmap, in my heart, you know. In my heart, in my soul, in my everything. Nei! Ok, nei, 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 å, dårlig det, Fredrik. Fredrik, dårlig det, Fredrik, dårlig det, Fredrik, dårlig det. Ikke dø, ikke dø, ikke dø, ikke dø, ikke dø, hjelp meg, hjelp meg. Nei, hvorfor? Duck from America. Hva? Nå! Jeg skulle ta det jeg skulle gjøre, jeg skulle ta og gå på innsetning her. Details, og her! Nei, Fredrik, du er en kløne! Det er ikke... altså, skulle jeg få... det skulle vært så bra det her, jeg skulle ha vunnet hele skiten her, jeg! Skulle ha vunnet alle sammen da nå! Altså, nå er jeg så gira på, og jeg har så mye energi! Jeg bare klarte meg så langt! Klarte meg mye lengre enn jeg klarte meg andre ganger, og så feil jeg! Og så går jeg ut, og så rykker jeg ut! Det er helt katastrofe! Jeg vet ikke hva som går av meg, jeg vet ikke! Men vet du, uansett, jeg synes det er kjempehyggelig, jeg synes det er kjempekult å spille Sword Games i alle fall. Jeg digger det på stort nivå, på høyt nivå, jeg bare, you know what, I love this game, you know. Jeg synes det er kjempeartig å spille Sword Games, jeg gjør det. Koser meg veldig masse med Game On her. Så jeg må si tusen hjertelig takk for at du så på videoen her. Det har vært veldig, veldig hyggelig. Du får ta og vise din støtte med å legge en like. Du får ta og vise din støtte med å kommentere. En hyggelig kommentar. Eller din mening. Det har vært kjempekult om du kunne gjort. Ta og klikk på abonner-knappen hvis du ikke har gjort det. Det har vært veldig, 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 veldig kult. Og det har betydd veldig masse for meg. Så får du ta med å følge meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Du ser på skjermen nå, og du har linka i beskrivelsen. Så får du ha en riktig fin tirsdag videre. I dag så var jeg nede på Ringbybukta. Ringvebukta i Trondheim. Ja, bak Lade. På grilling med klassen, så det var kjempekoselig, det var det. Så du får kose deg. Det er en fin lørdag, i alle fall. Det var veldig varmt dag. Så snakkes vi i morgen med Soen. Jeg gleder meg. Ok? Ha det bra.